Vi skal få lov til å hilse litt på, vi har fått ny barsjei oppe latter, og jeg veldig stolt av å kunne vise han fram. For nå får vi et nytt sortiment med sommerdrinker her, nå, som går til å være her på huset hele sommeren. Så mine damer og herrer, ta godt imot Alfons Johansson! Alfons Johansson, veldig, veldig hyggelig å hilse på deg, må jeg få lov å si. Tusen takk. Fra bånden av hele meg. Ja. Alfons Johansson, da tenker jeg kanskje at jeg tenker du var svensk. Nei, norsk. Norsk så bare jeg kommer fra Telemark, men prøv å få jobb i en bar i Oslo og ikke hette noe svensk. Nei, det er sant. Ja. Det går ikke det. Jeg måtte lyge på deg en svensk navn. Ja. Sånn er verden blitt. Ja. Nei, jeg kommer fra Gnusen i Telemark, muligens verdens minste plass. Ja. Han er så liten at navnet står på begge sider av det blå skiltet. Du vet ikke at du har vært i Gnusen før det er for sent. Det er meg og naboen som bor der bare, og han har ikke sett på 16-17 år. Gud, det vet. Men skit i det! Ja! Ja, for nå er jeg på lattis. Ja. Og skal være barsjef her og lage drikker. Nettopp. Yes. Og hva er det som er spesielt med drikkene dine? De er fryktelig, fryktelig gode. Og så er de ganske enkle, ganske basic drinker. For jeg hater sånne avanserte drinker, svære drinker med sosyndrink. Med heisekraner og stilas og fyrverkeri og parasoller og en annen død delfin som ligger og plasker oppe. Det gikk med en jævla spenn ned på Magaluf for noen år siden, hvor det var en svensk tatuert satan. Så skjengte meg panserdrit. Jeg har ikke vært så full. Jeg har ikke vært så full siden vi soknet til svigermor. Det er en av mine beste kvelder ever. Det som skjedde var at den siste drinken, den var altså stjerneskudi. Og det hadde ikke slukket helt når jeg skulle tøffe meg og ta den på styrten. Så den sveiser kvast opp i nasen der. Prøv selv å forklare til en spansk legevakt hvorfor det lukter svidd buse på hele Magalut. Og den tragedien var ikke over der, kan jeg love deg, for han har rakket og lukket meg med hjem. Nå må det sies, det tok ikke så lang tid det, altså, på så vidt, for det var ganske lett å lukke. Ja. Men på vei opp trappen, så tar han og klapser meg bak på skinka, sånn som det. Så snur han meg og sier, ikke bank på hvis du ikke vil inn. Så. Men det var jo akkurat det han ville. Det var en lang og vond natt. Fyren hadde jo kolt i sin atomdreven utgang. Det tok jo ikke slutt. Og han har hverken ringt eller skrevet kort heller. Sånn er verden blitt. Sånn er verden blitt, altså. Brenner i innerste helvete alle disse slagene. Hater deg. Ja, men så skal vi se på noe drinker. Ja. Har du sett så mange fast? Det klarer ikke slutt. Jeg har hørt rykter om at det er et utrykningslag i en plass. Går det hen da? Oi, det var liv og ting. Ja. Og la oss si det sånn da. Altså, det ser ikke ut som det er første gang du skal gifte seg. Som sett så er det jo sløsing med brennevin. Du kaster opp en hink på kvelden. Wow! Du spyr en bøtte. Altså, velkommen til Norge. Er du også svensk? Ja! Nå skjønner du det, kjenner jeg. Okidoki. Men jeg kan jo lage en drink til utrykningslag. Jeg er veldig god på å drikke til utrykningslag til damer, selv om det ser ut som tåget har gått i dette tilfellet. Vi lager nå en vodka basert i krabba til damene. Nå tar vi en god klunk. Ja, vodka. Nei, jeg husker det. Ja, vi har ikke tid til å stå og skitne med sånne små mål her. Sånn er det. Så tar vi litt grann fun light, det er jo lav karbonlight. Noen er opptatt av det, ikke alle ser det, men noen. Tar vi en liten dash med det. Er det for smakens skyld? Utelukkende for syns skyld. Ja, ja. Så bruker jeg glattpakk, og det er jo et sånt fantastisk materiale å jobbe med. Det gjør jo akkurat sånn som du hadde tenkt på. Så
så packar med drinken in I gladpack, så ser det. Så tar vi en sugrör och bara flåtar den. Och den heter? Den har vi kallat för Like a Virgin. Ja. Igen så tror jag att det går gott och måker marsch på. Det ska du veta. Det ser jag själv inte. Det kan vi kalla jämför som har varit på utvecklingslag där jag känner ifrån. Nej. Nattma. Ja, se där. Och de som får sig en par av den, kanske, och visst de då är virgin, så kan de se fram till en drastisk ändring av status. Så vi fattar på allt. Men så har vi en rombaserad liten hickas. Vi tar med två delar rom. Ja. Gott och väl. Generösa delar med rom. Så brukar vi mjölk. Ja. Sen är det sådana sprit- och mejeriprodukter under på den. Då brukar vi mjölk och denne är faktiskt blivit vintage. Han har stått ute utför kölskap ganska länge. Jag hade en liten lukt på han bak där och han säger det sådana att han, det är rätt för han utvecklar språk. Detta är lur mjölk. Den lukten har jag känt för. Ja. Huskar ska vi heta, men det var en fin sak. Det var en del med mjölk, två delar rom, en del med mjölk, som man kallar för två rom och köken. Klangbord, liten sak. Så har vi då en drink som är så kallad svenske dödare. Ja. Det är Alfons Hevn för andra jäkla där på Magalus. Ja, och svenskar generellt. Partisvenskar. Andra svenskar är helt okej, partisvenskar. Ja. Ska inte säga det högt, men shit. Ja, de kommer här så tar de jobbarna våra och damerna våra och trycken tar de fan I våra. Det ställer allt sig inte skruvfast. Men fan, häckt och inte urlåta, tvunget att blunka hela gängen länge. Ja, ska vi laga en drink? Det som är fascinerande med den drinken här är att den skiftar namn. Allt detta på och tid på kvällen och dricka. Ja. Och den är vodka och rum baserat I köpfärgen. Ja. Det är gott baserat, vill jag säga. På svensk forspring så heter den, vad tycker du nu då? Ja. Det är en rasa. Och så har vi då på ute på byn-varianten. Rum och vodka baserat, akkurat samma innehåll, mellan och mindre I samma mängd. Då drinken skiftar namn till Har du sett min apa? Och svärt ofta så har du ju det. Svenska liv och släng med apen I sin stöjde runt. Och folk är ju dritna I dessa hårblösa jävla apen. Så då tusslar guttarna igen på Nashville och då är det akkurat samma innehåll mellan och mindre. Och då har drinken skiftat namn till du och jag alltså. En kväll, ja. Mens jeg satt der og holdt på med mitt. At kanskje jeg skulle lage en drink som kunne drikkes hele året, ikke bare om sommeren. Ja. Og da kom jeg opp med en liten krabat her. Da tar vi da en slump med så vodka og rom, sånn som det. Så bruker vi flytende melange. Jeg så lei av kvinnfolk som sier jo, jeg føler jeg smak. Hold kjeft og spenn og klag ikke på seg. En god skvett med flyttet melange, og som du ser så lager den en snerk. Og her kan du faktisk gå på vatten utover Jesus, altså. Men den fin hele året, og veldig fin til jul, til dessert. Du kan gjemme mandel, og du finner aldri noen mandel I hele året. Han løser seg praktisk alt opp. Så han fin til påske, for han gul og vakker. Og som jeg alltid har sagt, så jeg lærte av min salige far, måtte han få hvile I fred om siden. Bättre med en god vän I påsken än 10 pinsevänner. Vad heter det? Är det smörbok? Ja, smörbok. Det kan också brukas I marinade på ribbasar. Det brukas det praktiskt på en gång. Men det må också sägas att det är ju inte gott. Nej. Det smakar häsligt faktiskt. Ja, men han kan brukas det mycket. Han är väldigt fin med grisen ungefär när man blir solbränt. Ja. Men du ska vara väldigt försiktig med bråd och väg och så här, för då går det rätt
i skoene for hverandre. Det er jo et velsmurt maskineri, sier jeg. Ja. Men må man, så må man, som iranerne sa, bestilte en baconburger. Det var ny. Ja. Så var jeg sulten, sier jeg. Ja, men jeg etterspør kanskje, det finnes jo også folk som ikke drikker alkohol. Ja, kan du fatte å forstå? Er det noe alternativ for de? Ja, dessverre, så er det det. Loven sier at vi må ha... Ja, det flott, sa vi. Ja. Hey. Loven sier at vi må ha. Så vi har en alkoholfritt drikk som er kalt for pingle. Ja. Ja. Og den består av vatten. Ja, riktig. Ja. Du har et litt mer raffinert tilbud, og det er vatten med kullsyre til og med. Og så en liten limebåt. Ja, men kaller for homopingle. Jeg prøver å komme til meg, men jeg må nesten uke i barnet, for jeg føler at det kan bli jævlig.